Mitt navn er Andreas Brottke. Jeg jobber som prosjektleder i Bomen. I dag står vi på et loftprosjekt hvor det kommer 5 eksklusive leiligheter. Vi har samarbeidet med Sjekt i 6 år nå. På loftprosjektet her så bruker vi Sjekt på kvalitetssikre kritiske punkter under bygningsprosessen. Vi tar også bruker Sjekt til å kvalitetssikre vår eget arbeid som i brann- og bygningsfysikk. En av de største utfordringene i bransjen, det er at det er så på stor konkurranse, så det blir små marginer. Og derfor er effektivisering veldig viktig. Mine tips til andre aktører som vurderer å ta i bruk Sjekt, er å bruke det overalt. Bruke det til å kvalitetssikre deg selv, bruke det til å kvalitetssikre underentreprenører, og bruke det til overtakelser mot sluttbruker. Vår største utfordring på byggeplass før vi tok i bruk Sjekt var alle papirformer. Når vi gikk befaringer, når vi gikk overtakelser, så kunne alt dette materiellet bli borte. Med Sjekt så ble det digitalisert, og med det skulle vi også hente opp alt av materiell ved eventuelle reklamasjoner og i etterkant. Når jeg går befaring med Sjekt, så legger jeg punkter inn i plantegningen og tar bilder. Og når jeg kommer på kontoret, så kan jeg skrive ut en ferdig rapport. Og det sparer meg for masse ting.